Okie dokie. Ja, hva tror du på en si? Ja. Blir det bra dette her, ja? Okie dokie. Litt mer gjørmete enn det var. Det går bare bare frost her. Pansy er med. Det er bra. Det var en firehjuling som har vært. Ja, den er fin. Ja, det blir så. Merci. Kom her. Her er det bratt. Men det går greit. Hei sånn. Pansy, kom her. Ja, ja, kom her. Kom her, kom her. Yes da. Pansy, Pansy, Pansy. Hui, her er en liten stopp. Vi bare dunner rett ned her, kanskje. Humpete. Oi, oi. Thank you.
Er du med, Percy? Ja, bra. Flotten. Det gikk. Fantastiske forhold. Merci. Kommer du? Yes. Venstre. Her. Fant du på besiktigelsen? Det var ikke dumt. Hej så. Høflig. Til løber. Ja, bra, Percy. Hjulsledd. Kjenner den lydrota der? Ja, Percy. Kom da. Ja. Ja, fin. Ja, bra trening. Ja. Ja, Percy. Ja, kom med.
Åh, det er fint. Dejligt fint. 1, 2, 3.